Media og kommunikasjon, det er et studieprogram som handler mer eller mindre om alt om media. Det handler om hva slags rolle media har i samfunnet. Det handler om hvordan vi bruker medier. Media og kommunikasjon passer for deg som er nysgjerrig, som er kreativ, og som ønsker å forstå verden rundt deg. Du lærer å tenke kritisk, du lærer å formidle. En god grunn til å velge medie og kommunikasjon er at det er et kjempegodt grunnlag for veldig mye. Jeg hadde lyst til å vite mer om hvordan media påvirker, hvordan man kan bruke media til å få ut budskap. Man bør studere medier og kommunikasjon fordi at medier er overalt i samfunnet, og det blir bare mer og mer av det. Så hvis du vil forstå verden rundt deg, så er du nødt til å forstå media og kommunikasjon.